Neste tilleggsspørsmål er fra Trygve Slagsvold Vedum. Det var riktig. Det er godt at det er noen tradisjoner som består. President, vi i Senterpartiet, vi mener at det er klokt å ta vare på noen tradisjoner. Og det har vært en tradisjon i Norge i generasjon på generasjon at søndag er en annerledes dag. Det er et gode, og har vært et gode, og kommer til å bli et gode. Og når regjeringen har varslet at de ønsker å forflate samfunnet at søndag skal være like alle andre dager, så har alle reagert negativt. Kirka har gjort det, frivillige organisasjoner har gjort det, fagbevegelse, næringsliv, det brede Norge har gjort det. Men stortingsrepresentantene fra Høyre, de kjører på. Og en av de varmeste forsvarerne for å gjøre søndagen til en lik alle andre dager er Heidi Nordby Lunde, som sa «Jo, næringen vil ikke at den skal være annerledes. Fagbevegelsen vil ikke at den skal være annerledes. Kristenfolket vil ikke at den skal være annerledes. Og skimoralistene vil heller ikke at søndag skal være annerledes.» Er statsministeren enig i en sånn beskrivelse av motstanderne av at søndag skal være en annerledes dag? Statsminister Solberg. President, jeg vil absolutt ikke tørre å være moraliserende overfor skiløpere. Jeg er gift med en som er veldig glad med det, da får jeg kjeft hvis jeg kommer hjem. For den andre siden så trenger jeg ikke jeg å karakterisere andre. Jeg bare sier at vi er for noe. Vi er for den valgfriheten den enkelte familie kan ha til å organisere sitt liv. Vi er for den muligheten det er til å velge hvilken dag man gjør til fellesdagen for familiene. Og vi er for muligheten til å kunne handle. Og det er jo sånn at i 85 av landets kommuner, ja, så har man da bestemt at der skal vi ikke ha den tradisjonen. Fordi at der er arbeidsplassene avhengig av inntektene fra turisttrafikken. Mens to av landets største turistbyer, Oslo og Bergen, får ikke lov til å være turistby, for der har vi så mye annen type næringsliv også, og så mange andre arbeidsplasser. Men hvis du ser hvor det er flest turister i dette landet, hvor det er flest arbeidsplasser som på en søndag kunne vært reddet eller jobbet med å gi tilbud til turistene, i for eksempel Oslo og Bergen, så er det ikke lov. For det er ikke en så stor andel av det. Så det er litt relativt hvis tradisjonene bare gjelder alle andre kommuner enn 85.